Velkommen, Iman Mesfiri. Det var jo sånn at vi, for å få deg med her nå, så måtte jo vi søke Forsvaret om at du skulle få da en slags permisjon for å komme hit. Ja. Og så vidt jeg har forstått, nå kommer du jo rett derfra. Du våknet jo i, hva heter det, brakken? I kaserna. Kasernen Ja. i morges. Yes. Og det var nære på at du ikke kom. Ja, vi står jo opp 5 som hver morgen. Og så ante vi fred og ingen fare, for det er siste uka av rekruttperioden. Så vi skal jo være ærlige at vi tenkte at nå blir det litt chill. Så da tok folk litt sånn, slappet litt av i helgen da. Så vi må jo ha noe som heter romorden. Som er at rommet skal være ryddig hele tiden. Og det var det ikke i helgen da. Og da fikk befalet vårt litt klager. Og da ble det en intens treningsøkt i morges. Med masse push-ups, som var lenger enn vi noen gang har hatt, tror jeg. Som straff? Som en lærepenge. Ja. Nei. Yes. Så Men da, hva hadde jeg hadde du- store planer om å få dusja litt sånn før jeg kom, men da bare... Jeg har dusja nå, da. Jeg har det. Du går jo inn i dette helt frivillig. Ja. Hvorfor det? Det er fordi jeg liker å ta en utfordring. Og i Forsvaret så lærer du så utrolig mye på veldig kort tid, som du ellers ikke vil... Du kommer ikke til å lære det i det sivile livet, da. Så i rollen som Sana, og mange tenker Sana når de ser deg. Selv med uniform så tenker man Sana når man ser deg. Og i rollen som Sana så har du fått veldig mye ros, både i Norge og Sverige, for å ha satt fokus på unge muslimer. Du har synliggjort hvordan det er å være ung muslim i Norge i 2017. Var det planen din? Ja. Det var det. Hvordan tenkte du? Nei, det er mye av grunnen til at jeg tok rollen, da. Fordi jeg synes det er helt fantastisk at en sånn karakter har kommet på TV. Og jeg er så glad for at jeg har fått lov til å være den som spiller den rollen. Du har jo synliggjort veldig bra det å befinne seg mellom to kulturer, egentlig. Og du har gått i hijab gjennom hele serien. Du går selv mye i hijab. Og du kaller det en samtalestarter. Hva mener du med det? Jeg kan kanskje sammenligne det litt med uniformen. Fordi det vi lærer i Forsvaret er at du har ikke på deg en uniform. Du bærer den. Fordi du har det norske flagget på. Og du har kongemerket på. Og du skal bære det med stolthet. Og det viser at du er stolt av å være... å forsvare landet ditt, da. Og jeg tenker litt sånn med hijab også. Det er noe jeg bærer. Og selv om mange velger å definere det som et undertrykkende plagg, så er det ikke det for meg. Og jeg bærer det med stolthet. Og derfor har jeg det på. Og det er samtaler du vil ha, det er ikke samtaler du helst vil unngå? Jeg tror de som har snakket... Altså, de som har snakket om islam med meg, vet at det er sånn knapp som bare... Man putter på 50 øre, og så er det... Ja, så bare vinner jeg, liksom. Så jeg har alltid lyst til å snakke om det. Det er ikke noe problem. Men er det for deg, er det først og fremst et kulturelt plagg, eller et religiøst plagg? For meg er det et religiøst plagg. Jeg er veldig nøye på å skille mellom kultur og religion, fordi det er helt to forskjellige ting. Men det er det mange mikser sammen i dag. Så jeg går veldig på fakta hva islam sier, og ikke hva arabere sier, liksom. Så for meg er det et religiøst plagg. Det har vært mye diskutert, altså, hvorfor er det så provoserende for så mange? Fordi at ulike plagg er jo provoserende. For noen er også uniformprovoserende. Ja.
og en del av det som har kommet opp der, at det er noen som ikke bærer det av frivillig. At de er på en måte tvunget til det. Men det forstår jeg som ikke har vært tilfellet for deg. Det har ikke vært tilfellet for meg. Og jeg nekter heller ikke for at det kan finnes situasjoner hvor folk blir tvunget til det. Men det jeg da kjemper for, er at for de som vil, så må det være lov. Det som altså, du er født i Norge, men du vokste opp delvis i Syria. Ja, moren min er norsk, faren min er fra Tunisia. Men jeg snakker ikke tunisisk. Jeg snakker syrisk. Dialekt, da. Det er arabisk begge to. Men de er litt forskjellige. Fordi da jeg var 1 år, så flyttet foreldrene mine valgte å flytte ned til Syria. Fordi de syntes det var et fint land. Og det var det jo på den tiden. Men jeg husker jo veldig lite. Når syns du det er krevende å være muslim i Norge? Jeg var veldig samfunnsengasjert før, så jeg pleide å lese masse nyheter og er veldig interessert i diskusjoner. Men så ble det litt for mye negativt mot islam og muslimer. Og islam er jo veldig personlig for meg, da. Så da, når det blir så mye negativitet mot islam, så klarer jeg ikke å la det være og ta det litt personlig. Så da var det eneste muligheten å liksom, slutte å være så samfunnsengasjert. Så jeg begynte jeg har ikke vært så veldig, hverken politisk eller aktiv eller noe sånt. Så leser ikke så mye nyheter og liker ikke å få så mye input fra media, da. Du er jo mye i mediene selv, og hvis du ikke leser mye aviser, så kan jeg da fortelle deg det, at det er veldig ofte bilder av deg, både her og der. Jeg tenker, for det, når jeg møter deg nå, så tenker jeg at du er veldig lik Sana, bortsett fra uniformen, men du er også helt annerledes, for du er jo veldig, ikke så streng. Nei. Nei, men det føles ikke, men har du en streng side? Har du en sånn hemmelig streng side som du har endelig kunnet leve ut gjennom denne rollen, eller? Ja, den kommer jo fram, da. Men jeg er egentlig ikke så veldig streng. Så pleier jeg egentlig ikke å gå i så mye svart. Nei, for det er jo den karakteren hele tiden. Det er den karakteren hele tiden. Så da måtte jeg jo kjøpe en del sånn svarte hijaber. For de måtte jeg ha med selv. Men i det siste så har det blitt veldig mye svart, da. Fordi det var Sana skulle gå i svart. Og du har fått de klærne fra produksjonen? Nei, alle hijabene har du? Hijabene det er mine. Ja. Så nå har jeg ganske mange, faktisk. Ja. Nå er jo serien over. Dere er spredt for alle vinder. De andre jentene, denne serien, for de som da ikke har sett dette ennå, om det er noen, så er det jo 5 jenter som er veldig sentrale i serien, og de er jo nå, flere av dem satser jo som skuespillere, og på skuespillerkarrierer, bortsett da fra deg, som sitter her i kongens klær, som det heter. Men hvor mye kontakt har dere? Vi har en sånn felles chat, hvor... En chat på nettet? Som på Facebook, på Messenger. Ja, så det skjer litt ting innimellom der. Ja. Ta oss inn i den chatten. Hva skjer der? Nei, hva skjer der? Det er ikke alt jeg kan dele, nå. Men... Ja, for dette er jo dette er en privat chat hvor dere jo er dere selv. Dere er ikke karakterene der. Nei, vi er ikke karakterene der. Så der er alle med. Så er det en del screenshots av... vi har jo ganske kul fanbase. Som... det kan man si, og ganske veldig mange. Veldig mange, ikke minst. Ja. Så det blir jo mye... Spesielt Instagram-kontoer. Det blir mye kreative kontoer. Så det er jo for eksempel en egen konto som heter Scumbrowse, som av en eller annen grunn synes det er veldig morsomt å bare ta bilder av alle karakterene og fjerne øyenbrynene våre. Så det er sånn, og den er faktisk ganske stor. Så litt sånn screenshots av sånne ting skjer jo. Som dere deler mellom, da? Ja, som vi deler mellom oss. Iman, tusen takk for at du er her i kveld. Takk for at jeg fikk